kjære publikum. Da vil jeg henlede oppmerksomheten bort til idrettsmaskinen. Og vi som er flyentusiaster her på E-tryggen, vi synes jo det er fantastisk at videre satser på E-tryggen. Og at det har kommet tid i dag for å få døft en av sine helt nye maskiner. Og da er det en glede for meg å gi ordet til kommunikasjonsdirektør videre, Richard Kongstein. Vær så god. Hjertelig takk. Kjære ordfører, kjære venner av E-tryggen, hjertelig velkommen til dåp. Dette er noe av det mest hyggelige vi gjør i videre, døpe fly. Det å åpne nye ruter er liksom statsoppgaven. Og da er jo på en måte et en symbolisk handling som handler om samhørighet. Og jeg tenker det at for Geiteryggen og for videre så er det fint å kunne ha en sånn symbolisk handling. Nettopp det at vi feirer vår samhørighet. Fordi, jeg skal prøve å snakke høyere her, det er ikke sikkert. Geiteryggen har sine utfordringer. Det er en, på mange måter en litt hånd-til-munn flyplass, og det er et behov her for stabilitet. Og så håper jeg virkelig at Widerøe klarer å bringe den stabiliteten. Det var mange som lurte på hva vi egentlig hadde tenkt å gjøre her når vi kom hit. Men jeg håper det at vi nå har bevist en god ruteutvikling, at en formidabel vekst på Bergensruta vår. Vi har satt inn større fly, flere avganger, og vi har ingen intensjoner om å dra oss vekk herfra. Tvert imot, vi håper at vi kan fortsette å vokse. Og derfor så er det veldig stas da, som en 79-åring, å ønske en veldig sprek 60-åring, jeg blir selv utfatt lykkelig med det jubileet. Og så vil jeg gi ordet til vår gudmor, som da skal foreta dåpen. Tusen takk, og jeg har også lyst til å gi ros til videre på vegne av Skien og på vegne av bystyret i Skien. Tusen takk for at dere satser her. Jeg feiret ett års samarbeid tidligere i går, sammen med Richard og videre. Jeg har bevist at de har alvorlige og langsiktige planer her oppe. Så da er det bare opp til folk i Skien, folk i Telemark og ellers å bruke flyplassen mest mulig. For det kan vi bli enda flinkere til. Så har jeg fått det ærefulle oppdraget da, av å være gudmor. Det er ikke alle som får lov til. Thank you.